olmasın diye sebebi bir blog mes. Det er jul! Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi svare på litt juledilemmer. Vi sendte ut på Instagram, dere sendte tilbake med forskjellige ting vi kunne snakke om. Det er noen sånn enten eller spørsmål, men så er det også noen situasjoner som dere har lyst til å høre meningen til meg og Pia om da. Vi sitter foran juletreet til Guro og Petter og filmer her i dag. Jeg kom med bussen for ikke så mange minuttene siden, og så skal vi få filmet litt. Det er viktig å tenke på det at det her er meningen til meg og Pia. Det betyr ikke at noen som tenker annerledes enn oss tar feil. Det betyr heller ikke at vi tar feil. Det er vår mening. Dere får lov til å ha deres mening. Hvis dere har lyst til å dele meningen deres, så skriv gjerne en kommentar under videoen her, så får vi inn flere meninger på samme tema. Eller tema, samme spørsmål, dilemma, hva skal man kalle det? Vi kan begynne litt sånn, la oss kalle det lett. Kakao eller gløgg? Helt klart kakao. Kakao. Jeg liker ikke gløgg. Jeg har aldri likt det. Jeg har smakt det opp til flere ganger. Altså, fordi problemet mitt er at jeg synes det smaker veldig rødvin. Selv om jeg vet at du fint kan lage gløgg uten rødvin, så synes jeg det smaker rødvin uansett. Kanskje jeg er litt rar. Hvis det er sånn lys, sånn eplegløgg, det går faktisk. Den synes jeg faktisk er litt god. I hvert fall den jeg har smakt blir nesten litt sånn som varm eplemost. Så den funket. Ja, det høres jo ikke så ille ut, men for jeg har smakt det flere ganger, for jeg har med å komme opp i gløgg-situasjoner, der jeg blir tilbudt gløgg, og så har jeg et veldig problem å si nei innimellom. Blant annet hvis de står sånn i smaksprøver i butikker og sånn, så går jeg omvei, for jeg klarer aldri å si nei til sånt, og så blir jeg stående med ting jeg absolutt ikke vil ha. Opp til flere ganger så har jeg smakt på gløgg på den måten, men så har jeg også vært hos folk som har tilbudt meg gløgg, og jeg bare, jo, tusen takk, og så sitter der småsipper på ting, og så bare sånn, kan ikke denne bli tom snart? Kanskje vi skulle prøvd å lage gløgg i en bloggmessevideo neste år, for vi har jo mennesker rundt oss som liker det, så vi trenger jo ikke nødvendigvis. Og så kunne vi lagd flere forskjellige, vi kunne da lagd også en lysen da, og sett om hva vi likte best på en måte. Ja, sett om vi finner noe vi kunne gjort om litt, så vi kan like det. Kakemann eller peppekake? Kakemann er jo de der lyse, de litt store. Jeg mener å huske at vi har smakt på det i en sånn bloggmess taste-test en gang, men jeg husker ikke hva jeg syns. Derfor så velger jeg peppekake, men hvis jeg skal spise peppekake, så må det være blåmuggost på, så jeg velger peppekake med blåmuggost. Og jeg går kun for peppekake. Jeg synes peppekaker er ganske godt. Spesielt de du kjøper i butikken, altså de ferdige, de hjertene som koster 10 kroner for boksen og sånn. Du kan si noe for liksom hjemmelagd peppekaker, altså hjemmelagd og hjemmelagd, vi kjøper så å si alltid deg. I år har vi gjort begge deler, Guro. Det har vi. Og jeg synes de er gode, men det er et eller annet med disse peppekakene du kjøper på boks i butikken, jeg synes de er skikkelig gode. Det også tror jeg er en sånn veldig splittet mening, for jeg tror det er veldig mange som synes de ikke er noe gode. Ja. Aldri feire jul, eller aldri pynte til jul? Aldri pynte til jul. Jeg trenger ikke å pynte til jul for å feire jul. Nei. Det viktigste for meg med å feire jul er jo å være sammen med folk jeg er glad i. Og jeg trenger ikke nødvendigvis all julepynten for å få til det. Selvfølgelig så hjelper jo det litt på stemningen når jeg blir i veldig godt humør. Men det beste med jula er jo å være sammen med venner og familie. Ja, jeg må si meg enig der også. Jeg hadde heller feiret jul enn å pynte til jul. Feire julaften hos noen man egentlig ikke er velkommen hos, eller være alene. Være alene. Være alene. Jeg kan jo se at det er jo noen som synes det hadde vært veldig trist å sitte alene på julaften. Men heller det enn å sitte og kjenne på det at, ok, her skulle jeg faktisk egentlig ikke vært. Hvis man ikke føler seg velkommen, så føler jeg at man hadde følt seg litt ensom allikevel. Så da tror jeg vel faktisk jeg heller hadde sittet alene, og så kunne jeg på en måte gjort noe som jeg synes var gøy. Jeg kunne pusle, jeg kunne sett på en film. Altså, jeg føler at jeg kanskje kunne gjort mer ut av en julaften alene da, enn en julaften sammen med noen som ikke vil ha meg. Det er noe som gjør at man føler seg kjempeensom, fordi at for en som har følt en del på ensomhet det siste året vel, så er det verre faktisk å føle seg ensom sammen med andre
enn ensom alene. Ja. Jeg hadde mye heller følt meg ensom alene, hvor jeg kan gjøre hva jeg vil, jeg kan gå og legge meg hvis jeg vil, mm. enn å sitte I et selskap og føle meg alene der, fordi at jeg egentlig ikke ønsket der, på en måte. Mm-hmm. Vanlig rød julebrus, eller den nye julebrusen til Linnea Myhre, hvis dere har smakt den. Den smakte vi på en taste test sammen med mamma. Vi kan linke den videoen under her, hvis ikke dere har sett den. Jeg velger Linnea Myhre sin, bare for at jeg ikke noe sånn kjempeglad I vanlig julebrus, og jeg synes den Solo Super julebrusen var hakket bedre enn vanlig. Og jeg må først og fremst si det at jeg synes det skikkelig kult at hun har fått til å jobbe med og samarbeide og få til en julebrus. Det synes jeg utrolig kult. Den var veldig god, men favoritten min fortsatt Grans julebrus. No offense. Hvorfor tenker mange pris over tanken som teller på julegaver? Det jo to alternativer. Enten så det noen som tenker at det må være så dyrt som mulig mm. over tanken som teller, mm. men så det også noen som må tenke liksom billig som mulig over tanken som teller. Det går jo veldig på hva man kanskje har muligheten til selv. Jeg vet at det folk som I den situasjonen, at de har folk de gjerne skulle kjøpt til, mm. men så vet de at økonomien steker ikke til. Og da må man liksom tenke litt pris da, over hvilken gave kunne jeg gitt som hadde betydd mest. Jeg hadde aldri I verden brydd meg om prisen på hva jeg fikk. Og så det litt sånn at det ikke nødvendig å kjøpe noe bare for å kjøpe noe. Det viktigste jo at personen du kjøper til blir glad, og at det betyr noe for personen som får det. Man kan fint finne en billig, la oss kalle det, billig gave som fortsatt kan bety mye for personen du skal gi til. Og det at en ting koster lite betyr ikke at ikke det en tanke bak. Problemet jo det at du kan jo møte på mottaker som tenker veldig sånn, ja, men dette jo veldig billig, hvorfor har de ikke brukt mer penger på meg? Da det siste året du får julegave av meg, for å være helt ærlig. Jeg ikke lagd sånn. Nei. Og derfor så synes jeg det veldig vanskelig å forestille meg at noen kan tenke sånn, men jeg vet jo at noen kan tenke sånn. Hvis man har mange personer man skal kjøpe til, for jeg så jo liksom det at I år da, så har vi vært litt tidlig ute, eller sent ute, for det vi pleier, men tidlig ute I forhold til hva andre kanskje når på året. Fordi at jeg så det at det var mye som vi har kjøpt I julegaver, da, som var på tilbud under Black Week, for eksempel, eller Black Friday, eller Cyber Monday. Ok, si at Petter ønsker seg nye sko. Så kjøper jeg nye sko til Petter, og så kommer de på så de på tilbud. Så det fortsatt bra sko, selv om de på tillbud. Og om jeg har kjøpt de til fullpris eller tilbudspris, det vet jo ikke han på en måte, det spiller jo ikke noen rolle. Så for meg så kommer det alltid til å være at det jeg gir I gave betyr mer enn hva jeg har betalt for den gaven. Selv om man må si at, ok, jeg har faktisk bare 100 kroner å bruke på denne personen, så kan man fint finne noe til 100 kroner som betyr mye, om det bare et kort som det står jeg kjempeglad I deg på, og så skriver du hva denne personen har betydd for deg det siste året, for eksempel, så det en utrolig omtenksom og fin gave å få. Jeg synes nesten at det ligger mer hos den som får gaven. Mm. Vi som mottaker av gaven må sette pris på og være glad for det vi får, fordi det en tanke, som regel, så det en tanke bak. Og bare det at man får en liten oppmerksomhet, uansett om den så liten som bare det. Det noen som har tenkt på det. Ja. Det noen som har tenkt og bryr seg nok om deg til å gi deg en gave. Mm. Så hva den gaven har kostet, det egentlig nederst på lista over hva som betyr noe. Men for man kan finne fine julegaver på Fretex. Mm. Man kan lage gaver selv. De spiller ikke noe rolle. Nei, og det, men jeg tenker da, som du sier, som mottaker, så drit I pris. Mm. Som den som skal gi gave, hvis du har mange å kjøpe til, hvis du har et stramt budsjett, så selvfølgelig må pris tenkes på. Men det så mange måter å faktisk få inn det tanken som teller allikevel, selv om du har lavt budsjett. Slippe det ekstra stresset da, som vi legger på, selv om at alt må være så dyrt, og alt må koste så mye penger og sånn. Og heller tenke at, hvis jeg har tenkt ut det her til denne personen, så det mer enn nok. Mm. Hvordan bør man løse jul som samboere uten barn, når man fra hver sin del av landet? Vi har aldri hatt den problemstillingen, fordi at altså, begge familien, både meg og Petter, jo her fra Moss. Det ene året vi var sammen, hvor ikke vi bodde sammen, så var Petter sammen med oss på julaften. Da kom vi noe hjem, da hadde vi julaften hjemme hos meg og Pia. Året etter så hadde jeg flyttet inn til han, så da inviterte vi alle til oss. Selvfølgelig man fra forskjellige deler av landet, det store familier jeg snakker om, så det kanskje ikke realistisk å tenke at man kan be alle sammen reise og komme til dere. Da må man jo se, det veldig viktig for dere å feire jul sammen med deres familier, ikke nødvendigvis dere jo en liten familie dere også, men det veldig viktig for dere å være sammen med familien I jula, så må man jo dele seg. Selvfølgelig så må man gå for annet hvert år. Jeg tror det en veldig
naturlig løsning. Og det gjør man jo gjerne når man har barn også, så går man jo annethvert år, ikke sant? Hvis man ikke kan være sammen alle sammen, så føler jo i hvert fall jeg at den naturlige løsningen er å ta annethvert år. Når jeg var sammen med eksen min, tingen var at jeg slapp egentlig det valget fordi at han valgte å være sammen med vår familie, for det var det han ville. Det året som vi var sammen med hans familie, så da tror jeg vi hadde vært sammen i en 4-5 år eller noe sånt nå. Og så ble det liksom på en måte at nå er det på tide at vi er sammen med din familie også, fordi at de hadde jo spurt, men så hadde han sagt nei. Den beslutningen var ikke jeg med på å ta da. Jeg var med på å ta beslutningen det året vi faktisk valgte å dra til hans familie. Men igjen så var ikke avstanden kjempelange, så jeg fikk jo liksom første dag eller andre dag sammen med min familie. Hvis man må reise langt, så tror jeg man bare må ta den annethvert år. Men så er det også, det skal passe da, fordi at det er ikke alle som har fri i jula for eksempel, og da passer det seg ikke å reise langt av gårde. Hvis det lar seg gjøre, så vil jeg anbefale da annethvert år, fordi at det er jo det som blir mest rettferdig. Ja. Men så kan man jo sitte i den situasjonen der det ikke er veldig viktig for den ene parten, ikke sant? Og derfor så blir situasjonen annerledes. For det er jo de som på en måte tenker at julaften, ok, det er en familiedag, men det er ikke så viktig, ikke sant? Så man kan være egentlig hvor som helst. Men utifra spørsmålet, så vil jeg tro at det kanskje er viktig for begge to. Og da må man enten dra hvert til sitt. Hvis man gjerne vil være sammen med kjæresten sin også, så bør man ta annethvert år. Hvis man bestemmer seg for at man reiser hvert til sitt og feirer sammen med familien sine, så vil jeg jo passe på enten å tatt en liten julefeiring dere to, enten før man reiser hver for seg, eller etterpå når man kommer hjem igjen, ikke sant? Sparer kanskje et par presanger fra hverandre, ikke sant? Og pakker opp dem sammen, har en liten middag, lager en liten julaften, sånn enten før eller etter jula har vært. Det er selvfølgelig ikke helt det samme, men man må jo også tilpasse seg situasjonen man er i, ikke sant? Hvis man skulle få barn da, så blir man kanskje litt mer låst, fordi at da er det et barn inne i bildet som skal se besteforeldre, og som kan være sammen med besteforeldre, og tanter, onkler og alt sånt som hører med. Man sitter kanskje igjen med en følelse at man ikke alltid får det sånn som man kanskje hadde ønsket da, fordi at man må prioritere litt annerledes, eller ta noen valg underveis. Hva gir man til svigerforeldre? Jeg er jo nå ganske heldig, for jeg har unge, så det er ganske lett hva jeg skal gi til svigerforeldre. Det er bilder, og det er kalendere, og det er liksom, altså fotogaver generelt er jo veldig populært. Fra første året vi bodde sammen, så har jeg alltid gitt en liten julepynt til svigers i julegave. Enten noe henger på juletre, eller så har de fått en sånn pynteting. Svigermor er ikke like glad i nips, som de kaller det, som jeg. Så derfor så prøver jeg liksom kanskje da å kjøpe heller ting til å henge på juletre da. Det er en fast plass på en måte, og står ikke på en benk og sånn. Jeg ga aldri julegaver alene til mine svigerforeldre når jeg hadde det. Så jeg og eksen min kjøpte alltid bare gaver sammen, og det lot jeg egentlig han styre mest, fordi at han jeg kjente dem jo veldig godt, og jeg var tross alt sammen i mange år, men når det gjaldt julegaver så følte jeg at han visste litt bedre hva vi burde gi, og så bare spleisa vi på det. Jeg gir jo også en gave til svigefar og en gave til svigemor hver for seg, alt jeg på å si. Men der handler det jo om å bare finne ut hva de liker, hva de interesserer seg for, hva de synes er moro å holde på med, liker de å lese for eksempel. Det kan være så enkelt at ok, er det en konfekt de liker godt, eller noen julekaker, så kanskje gi det til dem. Det bør ikke være svære tingen. Liker de å gå på kino, kjøp gavekort på kino. Hvordan holde ut alle familieselskapene? Det har ikke jeg noe problem. Nei, vi er jo litt der at vi synes ikke det gjør noe med alle disse familieselskapene. Selvfølgelig har man noe hver dag fra lille julaften og til nyttårsaften. Så hadde jeg vel heller kanskje tenkt sånn at, ok, hvilke av disse kan jeg hoppe over? Hvertfall sånn som jeg tenker da, er at hvis fire av disse juleselskapene er med samme gruppe mennesker, så har du sett dem. Så hvis du har lyst til å si, vet du hva, jeg tror jeg dropper dette siste, liksom, så er det lov, altså. Selv om det er med forskjellige mennesker også, så tenker jeg det at, vet du hva, du skal faktisk være med på det du har lyst til å være med på. Men jeg kan skjønne den følelsen av at man føler at man må dukke opp. Det er jul. Man skal gjøre litt sånn som man har lyst til, og det skal ikke bare gå til noen andre sin pipe på en måte. For at løsningen her er egentlig ganske obvious. Du får deg barn, og så kan du skylle på dem. Ja. Åh, nei, jeg må være hjemme med ungen. Eller en katt. Det var tull. Ikke det med katten, da. Sofus er kjempeselskapssyke, så jeg kan ikke gå noe sted. Skal jeg feire jul med familien min eller med kjæresten hvis jeg drar til familien, blir han alene?
Hvorfor kan ikke kjæresten være med til familien din? Det lurer jeg på. Hvis du ikke skal være sammen med han, da, så blir han sittende alene. Går det ikke an å få plass til en til rundt bordet? Du og han kan sitte litt nærme hverandre, dere er glad i hverandre. Så det gjør ikke noe om kanskje en av dere holder kniven, og den andre holder gaffelen, ikke sant? Og så må man bytte på. Men det må jo være en grunn til at han da eventuelt ikke hadde blitt med til familien din, og da hadde jeg vel blitt hos han? Jeg hadde hatt litt problemer med at kjæresten min skulle sitte alene. Mm. Hvis ikke jeg visste at han var en sånn person som trivdes veldig godt alene og ikke synes det gjorde noe. Jeg tror også det er annerledes å si at det er kjæresten din da, som er veldig sånn, vet du, nei, jeg vil absolutt ikke være med til familien min. Nei, da hadde jeg dratt til familien min. Da hadde jeg dratt til familien min, for da har han valgt det selv. Mm. Hvis det er en annen grunn til at det ikke på en måte bare går da, mm. så hadde jeg vært fristet til å være sammen med kjæresten min, for jeg ville ikke at han skulle sitte alene ja. på julaften. Det er jo samme grunnen til at etter at mamma og pappa skilte seg, så har jo jeg og Guro feiret jul på julaften sammen med mamma, før vi da, liksom, nå er vi jo sammen alle sammen, men de tidligste årene, så feiret vi jul sammen med mamma, for mamma hadde blitt sittende alene hvis ikke vi var sammen med henne, og det er jo ikke snakk om engang. Nei, hvis kjæresten er vanskelig å være sånn, nei, jeg skal ikke være med til foreldrene dine, nei, da kan du sitte alene. Ja. Er foreldrene mine sånn, nei, vet du hva, han får ikke lov til å komme, vi vil ikke ha han her, han er ikke familie. Nei, da det er jo sammen med kjæresten min. Mm-hmm. Hvis ikke så er sånn, mamma og pappa, dekk på til en til, det kommer en til, jeg tar med kjæresten. Hvordan takler mathysteri i jula? Hos oss så føler jeg ikke at det er noe mathysteri sånn. Det kommer jo litt an på hva slags mathysteri du snakker om. Ja. Ja, mat er veldig i fokus i jula. Vi har aldri hatt noe problem med det. Men det kan jo være av den typen, jeg vet at du delte det på stories her for litt siden, mm. fordi at for eksempel folk har det, man skal hele tiden snakke om, å jeg legger på meg så mye i jula, skal du spise så mye? Den delen er jo veldig negativ, og sånn skal jo ikke skje. Det er ingen som har noe rett til å kommentere sånne ting i det hele tatt. Og hvis man er en del av en familie der det blir veldig mye prat, så hadde jeg på en måte slått i bordet og sagt takk. Nå holder det. Hvorfor skal dette være samtaleevne hver eneste jul? Vi kan snakke om noe annet. Vi kommer jo litt fra, hva skal vi kalle det, personlig erfaring da, med det at vi hadde en mormor som hele tiden skulle kommentere hvordan vi så ut, og hva vi spiste, og hvor mye vi spiste, og hva vi ikke skulle spise. Og vi slo ikke i bordet. Nei, selvfølgelig, hun gjorde det ikke foran, åpent foran alle på julaften og sånn da. Men hvis du har et problematisk forhold til mat, for eksempel, håper jeg jo på en måte at kanskje familien din er klar over det, og at man da, hvis man sier for at, vet du hva, altså, ja, kjempe, kjøp ribbe og pinnekjøtt, eller hva det måtte være, dere spiser på julaften, eller i juleselskapene, men vi trenger ikke å prate så mye om det. Mat må man ha. Man må spise mat for å leve. Men man trenger ikke å gjøre det et sånt stort tema hele tiden. Og så tenker jeg at hvis du er åpen om det til familien din, eller til vennene dine, eller hvem du er, du måtte være, som skulle være sammen, som skal være sammen med deg de dagene, så bør de respektere det. Hvis du gjentatte ganger prøver, men ikke får den, på en måte, at de tar det hensynet da, så tenker jeg det at da hadde jeg fjernet meg selv fra den situasjonen. Vi har lært litt av erfaringer, og det er derfor vi kan sitte og si det, for det her er ingenting vi gjorde når det var aktuelt for oss. Så derfor så kan vi på en måte si hva vi skulle ønske vi hadde gjort. Etterpåklok, kaller man det. Ja. Er det bare det at du er drittlei mat, og drittlei at folk prater om mat, og drittlei at folk skal liksom handle så mye og spise så mye og sånn, så er det noe du eventuelt må jobbe med selv. Så, altså, det tror jeg ikke det er noen løsning på, for jeg tror ikke du får til at folk ikke gjør det. Maten er en stor del av jula og juleselskaper for mange, og det blir en sånn naturlig del av det. Men sånn prat om vekt og bla bla bla, det kan man godt si fra om at man ikke er komfortabel med, hvis man ikke er det. Ja. Det siste vet jeg at det er et veldig diskutert tema, og jeg vet at det finnes veldig mange som er uenige, og, altså, uenige med hverandre da. Og det er julaften med eller uten alkohol, PS i moderate mengder. Vi har vokst opp med julaftener der alkohol har vært med i bildet. Mm. Men nå har vi heller aldri hatt noen i familien som har hatt et alkoholproblem. Mm. Og jeg kan skjønne at det kan være med på å påvirke hva du vil selv. Det stod jo ikke spesifikt at det var med tanke på barn her da, for jeg vet jo at det er barn, når det er barn i bildet, så er det kanskje det som er mest diskutert. Ikke om hvis det bare er voksne rundt bordet liksom. På grunn av hvordan jeg og Guro har vokst opp, og fordi vi aldri har følt noe på det, eller liksom hatt situasjoner der det har blitt ubehagelig, så ser ikke jeg noe problem i at de voksne kan få lov til å ta øl og akevitt til middag hvis de vil det på julaften, selv om det er barn. Jeg synes man skal beherske seg litt grann. Man trenger ikke å bli full, liksom. Nei. På julaften, for det er litt sånn at jeg synes ikke det er en
dag der det skal være fokuset uansett, fordi at det skal være en familietid, og det, ja. Det gjelder egentlig om det er barn til stede eller ikke, men samtidig så kan jeg sitte og ha min mening, men folk må få lov til å gjøre som de vil. Jeg vet om folk som på en måte ikke har en dråpe alkohol på julaften, uansett om det er barn eller ikke, ikke sant? Altså, julaften er en tid for familiekos og sånn, da skal man ikke drikke det helt tatt. Helt greit. Det jeg ikke liker er når folk snur seg rundt og skal dømme andre fordi de tar en annen beslutning enn dem. Jeg er jo nå mamma. Jeg ser ikke noe gærent i at det serveres øl, vin, akevitt på julaften, selv om ikke er her. Vi har også andre barn til stede innimellom når nevøen og nesa mi er her. Jeg ser ikke noe problem med at enten jeg eller Petra hadde tatt oss et glass vin på fredagen til middagen for eksempel, selv om Mikkel er hjemme sammen med oss. Men det er igjen som Pia sier, fordi jeg har aldri hatt noe problem med det selv. Jeg har aldri følt at, uff, nå er mamma og pappa fulle, eller nå ble det ubehagelig, fordi nå er det veldig mange fulle mennesker her. Pluss at det er sånn vi har vokst opp. Ja, jeg har mer lyst at Mikkel skal kunne se at, vet du hva, her er vi alle voksne, vi klarer å drikke alkohol uten at det går helt skjeis, vi klarer å kose oss, vi ler, vi har det koselig, at ikke alkohol skal bli noe skummelt på en måte. Mm. Men jeg har også veldig forståelse for hvis man velger noe annet, og det respekterer jeg. Det eneste jeg på en måte ber om er at man også respekterer valget til de andre, at selv om man serverer alkohol på julaften og det er barn til stede, så er man ikke noe dårligere foreldre av den grunn. Man kan være uenig om denne tingen, og det vet jeg at folk er. Jeg vet at det her er et veldig delt tema. Selv om man drikker øl og akevitt, og selv om man tar seg en vin eller noe sånt, så betyr jo ikke det at man blir fulle. Det er jo en veldig stor forskjell der også, for det er noen som så fort de tenker at alkohol er i bildet, så betyr det at alle er drita fulle. Nei. Og det er det ikke. Så for oss så er det ikke noe problem, men samtidig så respekterer vi at andre ikke vil ha det, og vi respekterer at for noen så er det beste er bare på en måte å kutte det helt ut og ikke ha det der i det hele tatt. Og da gjør man det som er best for seg og sin. Men jeg tenker ikke nødvendigvis at jula må være en sånn alkoholfri høytid. Men igjen da, så går det på hvordan vi har vokst opp. Og ja, vi ikke våre erfaringer. For vi, altså våre erfaringer er jo det på en måte jeg bringer videre, ikke sant? At fordi jeg ikke synes det har vært noe problem som barn selv, så har jeg heller ikke tenkt at det er noe gærent at Mikkel er her sammen med folk som drikker alkohol. Jeg tror det hadde vært noe helt annet hvis man kommer i den situasjonen at når Mikkel blir litt eldre, og han uttrykker et ubehag ved at det blir at folk drikker rundt han. Da er det stopp. Da er det noe helt annet, for da stopper man selvfølgelig. Ja. Så lenge han ikke viser noe at det er et problem, så synes jeg ikke det gjør noe. Jeg håper at jeg får det i forhold til Mikkel etter hvert, at han kan komme og snakke med meg hvis han synes ting er ubehagelig. Og hvis han, som Pia sier, gir uttrykk for at, vet du hva mamma, jeg synes det er litt ubehagelig at folk drikker på julaften, eller når som helst egentlig, så er det sånn, ja vel, men da gjør vi ikke det mer. Og hvis noen har noe problem med det, så får de feire jul et annet sted. Sønnen min kommer først der, før alkoholen, kommer langt før alkoholen. Men det tror jeg heller ingen i familien vår hadde hatt noen problemer med. Hvis jeg hadde sagt at, vet du hva, Mikkel synes ikke det er noe morsomt, så tror jeg ingen hadde hatt noen store problemer med det. Men så tror jeg også det at så lenge man vokser opp med at det er en del av det, selvfølgelig i moderate mengder og sånne ting, så tror jeg ikke det kommer til å være et problem. Hvis man skal ha en sånn der fest hvor du forventer at hele selskapet blir dritings og sånn, så er det greit å skaffe barnevakt. Veldig få som har det sånn i jula, men for det var litt mer sånn vanlig dag. Ja. Da kan den komme til tanta si. Sånne fester er ikke tanta med på uansett. Det var juledilemmaene vi tok for oss denne gangen. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake i morgen for en ny Vlogmas og Vlogmas-video, og så snakkes vi. Ha det!